Hei og velkommen til noen minutter over en åpen bibel og med tema Jesus i det gamle testamentet. Vi har en serie hvor vi prøver å se hvordan det gamle testamentet peker framover mot Jesus. Og det er mange som blir overrasket når de ser hvor mye som faktisk peker mot Jesus der, som det er lett å overse, men som det er veldig viktig for oss at vi ser. For hvis vi ikke leser det gamle testamentet med blikket på Jesus, da blir vi fattige bibellesere, og vi får ikke den hele Bibelen som Jesus ønsker at vi skal ha. Det viste han med sine egne disipler, at de måtte se det som er skrevet om han i de gamle bøkene, og det er like viktig for oss som det var for Jesu egen samtid. Så vi gjør noen forsøk på å tenke oss hva Jesus tok opp i den bibeltimen han holdt for disse to Emmaus-vandrerne. Vi nevnte det i et tidligere program, da han talte med dem om det som stod skrevet om han i det gamle testamentet. Og det snudde alt for dem. Da skjønte de at det var jo nettopp slik som Bibelen, det gamle testamentet, hadde skrevet, at det skjedde med Jesus også i den påsken hvor de trodde alt var gått helt galt. Så hva kan vi tenke oss at Jesus talte om da, når han viste at det stod skrevet om ham i de gamle bøkene? Ja, jeg tenker at han må ha talt om seg selv som offerlamme. For kanskje de husket at ganske tidlig i Jesu tjeneste så møtte han døperen Johannes. Døperen Johannes hadde jo virket nede ved Jordanelven og sagt at han pekte framover mot Jesus, og en gang så hadde han stått sammen med sine disipler og pekt på Jesus og sagt: «Se der, Guds lam som bærer verdens synd.» Det kan du lese om i Johannes evangeliet, kapittel 1 og vers 29. Der har du det sitatet: «Se der, Guds lam som bærer verdens synd», sa døperen Johannes og pekte på Jesus, som gikk et stykke bort tydeligvis. I den jødiske sammenhengen i Israel på den tiden, så var jo offerlammet et veldig velkjent fenomen, for dyreoffringer var jo selve kjernen i deres gudstjeneste. Det var offringene i tempelet som sonet synder, og man kunne komme med sine uoppgjorte ting og få gjort dem opp, slik som Bibelen hadde forutsagt, og så ble det i orden igjen. Og på den store soningsdagen, Yom Kippur, så gikk øverstepresten inn i det hellige og gjorde soning for alle folkets synder. Og det gjorde han med blod fra dyr som var offret. Dette kjente folket til. Dette var en del av Israels tro og deres identitet som folk. At Herren hadde for lenge, lenge siden innstiftet en offertjeneste. Og offringene, det betød at dyr måtte offres for at mennesker skulle bli fri. Litt underlig egentlig det da, at et dyr kunne være nok til å sone et menneske. Det kommer vi tilbake til om litt. Men det var sånn det var. Og du som leser i Bibelen, du har sikkert lest i det gamle testamentet i tredje Mosebok fra kapittel 4. Der er det flere kapitler som instruerer folket om hvordan offertjenesten skal foregå og forteller om ulike offringer som de kan komme til Gud med for å få gjort opp sine synder. Det var det behov for, og det står i kapittel 4 i 3. Mosebok om syndoffere, og der kunne presten komme med en okse, og den skulle være feilfri, og hvis det var en leder som hadde gjort noe galt, så kunne han komme med en geit, og var det en av folket, så kunne han komme med en sau eller en geit. Og så skulle presten bære dette offerdyret fram, slakte det, stryke blod på alteret og på den som hadde forgått seg. Og så var synden sonet og skylden tatt bort. Det offerdyret som skulle bæres fram, det måtte være lyteløst, står det. Det betyr at det måtte være feilfritt. Men da ble det livet gitt, og skylden ble lagt på det offerdyret, for at han eller hun som hadde begått en synd og dermed var skyldig for Gud, de skulle bli frie. Det var selve grunntrekket i Israels gudstjeneste. Og på den store soningsdagen, det kan du lese om i 3. Mosebok kapittel 16, der skulle øverstepresten gå fram og ofre både for hele folket og for seg selv.
okse, geiter, sauer var offerdyr som ble offret, til og med duer kunne offres av fattigfolk. Men på den store soningsdagen, da var det klare instruksjoner for hvordan det skulle gå fram. Og øverstepresten var den som skulle forestå det hele. Jeg ganske sikker på at Jesus talte om det når han talte til Emmaus-vandrerne om det som hadde skjedd med han denne påsken. For hvis du leser Hebreerbrevet, det er et viktig brev, og der står det mye om Jesus, sånn som han oppfyller alt som skjedde i den gamle pakt, i det gamle testamentet. I Hebreerbrevet kapittel 10 og vers 4 så står det at blod av okser og bukker kan umulig bortta synder. Det er jo en forferdelig setning fra innsiktet sett, for det setter jo strek overalt i den gamle testamentet, høres det ut som. Hvis blod av bukker og okser ikke kan bortta synder, da var jo en fadese alt som skjedde i den gamle pakts tid. Men det er ikke det Hebreerbrevet sier. For leser vi videre, så skjønner vi av Hebreerbrevet at poenget er at skulle offerdyrene i den gamle pakt ha gyldighet, så var det en som måtte innløse verdien av dem og gjøre at et dyr kunne være tilstrekkelig for å sone for et menneske. Et dyr og et menneske har ikke like mye verd, men det var en som offret seg en gang for alle. Og han ga gyldighet til alle ofringer i den gamle pakt. Det står det også om i Hebreerbrevet kapittel 9 og vers 15. Det står at Jesus er mellommann for en ny pakt. Han døde for å kjøpe oss fri fra lovbruddene i den første pakten, for at de som er kalt skal få den evige arven som har lovet dem. Så når Jesus dør, så er det ikke bare for å sone skyld og synd i framtiden og samtiden, men også det som ble gjort galt i den gamle pakt. Så det er sant som Hebreerbrevet sier, disse offerdyrene som ble båret fram tusenvis av ganger i den gamle pakt, de kunne ikke bortta synd i kraft av at de var så verdifulle, men fordi Gud lot Jesu ene offergjerning gis forskuddsvis også i den gamle pakt, så kunne enhver som hadde fått synden tilgitt gjennom et offer vite at alt var i orden igjen, for Gud hadde gitt dette offeret gyldighet. Det som de ikke visste i den gamle pakt ennå, det var at det var Jesu offer som ga gyldighet til ofringen i den gamle pakt. Det vet vi, og det er det spennende å lese om. Jeg tipper også når Jesus snakket om offerlam, at han kanskje også talte om lammet som ble offret i Egypt, og blodet strøket på dørstokkene for at dødsengelen ikke skulle gå forbi det folket som Herren skulle sette fri. Det var også et offerlam som ble offret for at Herren skulle frigjøre sitt folk, og til minne om det feiret de påske i Israel og slaktet påskelam for å minnes om at det var et lam som var offret for at folket skulle gå fri. Dette henger på det nærmeste sammen med offringene som falt sted i Israels gudstjeneste. Og dette peker framover mot vår gudstjeneste når vi møter Jesus som gir oss sitt legeme og sitt blod. Han er det offerlam som ble såret for våre overtredelser og knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, står det i Jesaja 53. Offerlammet peker framover mot Jesus. Takk for nå.